Hallo, hallo. Det er Juan, og velkommen tilbake til The Juan Within. Det føles så godt å være tilbake, og så godt å sitte her ute i den norske naturen vår. I dag fant jeg mye mer et sånn skogområde, som er veldig kult. Denne skogen pleide jeg faktisk å gå mye i når jeg var liten, et lite barn. Men ja, uansett, velkommen tilbake til denne podcasten. For dere som kanskje ikke kjenner meg, jeg heter Juan, eller Johan David. Og det er litt vittig, det vil jeg bare si. Jeg synes det var litt vittig, for de første episodene så var jeg sånn, hei, det er Johan David. Og det var litt ironisk, fordi i denne episoden så snakket jeg liksom litt om det å miste sin identitet til det norske samfunnet, og liksom miste litt hvem man er, på grunn av man prøver liksom å passe inn her. Og en av de bieffektene til det har jo egentlig vært faktisk det at jeg har fornorsket navnet mitt såpass mye at jeg har bare kalt meg selv Johan David hele tiden. Frem til nå der jeg liksom sier til alle at jeg vil bli kalt Juan, det er jo det som er navnet mitt. Men jeg har jo hatt perioder da jeg var yngre der jeg ville fjerne Juan totalt og bare hete David. Så løsningen var liksom bare for norske navnet mitt. For det er så få folk som klarer å si det første gangen. Det har vært sånn 3 stykker, 4 kanskje, som klarer det aller første gang, og da har det vært sånn spansklærer, liksom, eller noen som kan spansk fra før. Men ja, uansett, I digress. I denne episoden så skal vi jo ikke snakke om det. Da skal vi gå videre til neste del av det jeg har lyst til å dele fra livet mitt. Og så er det jo bare liksom, dette er litt mer sånn de surface level tingene jeg deler, som liksom har vært de tidlige tingene som har påvirket psyken min. Selvfølgelig det er jo mye mer å inn på i detaljer i egentlig hver episodene, men jeg vil jo prøve å holde det inn i et visst tidsramme, så jeg får ikke delt alt, men jeg får delt det viktigste som jeg mener er liksom det, de tingene som det er viktig å være åpen om. Så i denne episoden så skal vi også gå inn på en ting som er liksom en av de største delene av min identitet. Jeg er en åpen homofil mann, if you couldn't tell. Neida. Men uansett, jeg har vært åpen homofil veldig lenge. Jeg kom ut i starten av 8. klasse. Så nå begynner vi å snakke noen år. Altså, det er vel cirka 10 år siden jeg gikk på ungdomsskolen-ish. Rundt 10 år siden var det jeg kom ut, cirka. Man er vel sånn 13-14 når man begynner på ungdomsskolen. Så jeg var veldig ung når jeg kom ut, så det er på en måte den delen av livet jeg vil fortelle litt om nå i denne episoden og dele fra. Og før jeg begynner så vil jeg også bare si at nå ligger det Juan Within på Spotify. Både episode 1 og episode 2 ligger ute nå. Så hvis du har lyst til å høre på det der, eller vil liksom plukke opp en episode senere når du er ute på farten, så bare gå inn og sjekk, og gjerne leave and rate på Spotify, det setter jeg veldig pris på. Men med det sagt så tenker jeg egentlig bare å sette i gang, og igjen, da begynner det jo egentlig med når jeg kom ut, og jeg kan jo si det at jeg visste jo at jeg var homofil egentlig en stund før ungdomsskolen. Det var typisk sånn 7. klasse at jeg egentlig visste det, og jeg husker veldig godt at det var liksom da disse ryktene begynte, alle disse her spørsmålene om hva jente synes du er penest, eller hvem vil du som første kjæreste, hvem vil du første kyss. Alt det der dritet som man liksom er så opptatt av når man er så liten. Og alle gikk jo rundt og snakket om det, og hvem de syntes var penest i klassen, og hvem som var deres crush og whatever. Så når de kom til meg og skulle spørre meg liksom om hvem min var, så hadde jo ikke jeg egentlig gitt det en tanke så langt en gang. Det var på en måte ikke noe som jeg tror jeg var så opptatt av akkurat da. Men jeg husker jo veldig godt at folk spurte, og jeg på en måte var jo helt sånn oh my god, alle liker noe. Bør jeg også like noen, liksom? Så jeg husker jeg veldig godt sånn tvang meg selv til liksom si at jeg likte en jente i klassen som jeg obviously ikke likte. Altså, hun var veldig hyggelig, veldig skjønn, husker veldig godt, men jeg var ikke forelsket i henne. Det var jeg ikke. Men jeg sa nå det uansett. Og for å si det sånn, det var nok ikke så mange som kjøpte den. Jeg husker veldig godt at de ryktene begynte egentlig veldig sånn, David, det er mulig at han liker jenter, liksom. Og det er noe med det, altså, jeg vet at jeg på en måte, og det gjør jo den der, det er ikke sånn at jeg skjuler veldig mye av hele meg. Jeg har både feminin og maskulin side, og før tiden hadde jeg mye mer feminin side. Så den der at jeg oppfører mer stereotypisk gay, det er nok det som på en måte har gjort at folk på en måte har bare vært sånn, det er bare snakk om tid før han kommer ut, liksom. Og det var jo ofte den jeg fikk også etter jeg hadde kommet ut. Men det er sånn, greit nok at man kanskje tenker det, men la i hvert fall personen komme ut når de selv vil det, og ikke pushe det på de, og spør de masse spørsmål og sånn, for de kan være så usikre. Og det husker jeg, og når jeg først begynte å kjenne på det, var sånn, herregud, hvorfor er jeg ikke forelsket i noen jenter, hvorfor er jeg ikke føler den følelsen for jenter? Og så var det på en måte den overgangen mellom barneskole og ungdomsskole, at jeg fant ut av det her og aksepterte et faktum, ok, jeg er nok ikke seksuelt tiltrukket i jenter, det fant jeg på en måte ut av da, og i løpet av den sommeren mellom 7. og 8. klasse, så var det liksom, jeg brukte mye tid, husker jeg, på liksom sånn, se på YouTube, og da var det liksom, det var da det begynte å bli sånn populært, quote unquote, og lage coming out-videoer, hvor på en måte mange sånne kjente YouTubere kom ut og fortalte sin coming out-story, sto frem, og det for meg var veldig, veldig hjelpsomt egentlig, fordi at jeg så jo etter noen som på en måte kunne vise at det var trygt å være åpen og ærlig om det, og det der selvfølgelig at ikke jeg skulle føle meg alene i den situasjonen da. Det gjorde jo at jeg ble mer confident, og jeg visste på en måte også at ok, hvorfor skal jeg på en måte legge skjul på dette, hvorfor skal jeg ikke kunne leve meg og være meg, sant? Så når jeg da begynte på ungdomsskolen, så hadde jo jeg på en måte kommet meg vekk fra mesteparten av den klassen som jeg gikk med på barneskolen, og når jeg begynte i 8. klasse, og dette var ganske tidlig i 8. klasse, jeg husker veldig godt, så var det på en måte sånn, da var det
Jeg husker veldig godt at det var en gutt i den klassen som jeg hadde fått et øye for, og det var vel egentlig på den måten at de følelsene på ekte første gang begynte liksom å blomstre i meg. Og det var en sånn detalj som jeg synes er interessant, fordi jeg husker veldig spesifikt at akkurat da, det var da jeg kjente sånn, å Gud, er dette det liksom en sånn crush eller forelskelse føles ut på en måte? Sånn som de fleste andre gjør på den alderen, sant? Man begynner jo å utvikle seg i puberteten, og man begynner å få masse følelser, og masse hormoner, whatever. Så alle går jo rundt og snakker om kjærester og kyss og forelskelse og crush og penest og kjekkest og alle disse tingene, ikke sant? Og for meg også så var det sånn, ja, hvorfor skal ikke jeg også kunne gjøre det? Hvorfor kan ikke jeg bare være åpen og ærlig om hvem jeg er og dele det? Så veldig tidlig i 8. klasse, husker jeg, så ble det jo det til at jeg delte dette her med først han ene kompisen som jeg var venn med fra før av, fra barneskolen, han som jeg snakket litt om i den første episoden. Og så hadde jeg også begynt å få en annen venninne på den tiden, som på en måte hun jeg også var mest sånn bestevenn med egentlig i løpet av hele ungdomsskolen. Hun også delte det med den første dagen jeg begynte liksom å åpne meg om dette. Og så var det vel noen få til som på en måte fikk vite om det, og jeg var nok ærlig med en person for mye. Det tok ikke lang tid før hele skolen basically visste det, og det var liksom en sånn ting som folk snakket om. Jeg virket som en sånn rare specimen på en måte. Det var sånn, oh my god, hva, en åpen homofil gutt her, liksom. Det ble liksom en sånn der hviske-tiske-ting, og jeg husker til og med læreren, en kontaktlæreren min, hun tok meg liksom med for å spørre om dette var sant, og for å være liksom støttende da, I guess. Men allikevel, det ble liksom bare en sånn stor effekt av det. Og jeg var jo som sagt ikke egentlig helt forberedt på det. Jeg trodde jo bare liksom, ok, jeg er åpen og ærlig om dette, og bare, fordi why not? Og der gir jeg meg selv egentlig mye skryt, og jeg ville bare si liksom sånn, det at jeg var såpass åpen og ærlig om min seksualitet og legning i så tidlig alder, det er jo egentlig ganske tøft. Og bare sånn for 10 år siden, når jeg kom ut, så var det jo bare da var det jo annerledes, ikke sant, å komme ut. Og jeg var jo den eneste på skolen som jeg gikk på som var åpen om det, i hvert fall på den måten, og jeg kjente ikke til noen andre, liksom. Så den effekten det skjedde, det var jo det at jeg, for eksempel, først så måtte jo han vennen fra barneskolen, han syntes ikke noe om dette her, og der var det litt mer sånn fordommer som lå under der. Og så gikk det jo på en måte fra at jeg hadde veldig få venner til at dette her var jo kjempegøy blant noen. Det var jo så kult at det fantes en homofil gutt på denne skolen på dette trinnet. Så det som også skjedde, det var jo det at jeg fikk jo plutselig en sverm av nye interesserte jentevenner. De var jo, syntes det var så kult, og sånn, oh my god, er det sant at du er homofil, og hvem synes du er kjekkest? Hvem ville du ha kysset? Hvem ville du ha vært med? Hvem ville du, disse tingene, ikke sant? Alle de der spørsmålene. Og jeg bare, hei, med på svarte, vet du, var helt med på det. Jeg husker det så godt, fordi at det var jo noe med det, å gå fra liksom å ikke bli gitt et blikk, eller være at noen som helst på en måte er interessert i å være med deg, til at plutselig så mange nye folk vil være rundt deg og ta deg med, la deg liksom sitte med de, eller la deg spise med de, eller whatever, alle disse tingene, ikke sånn som man bryr seg så mye om på den tiden, sant? Og det var jo det eneste jeg også ville. Jeg ville passe inn, jeg ville bli inkludert. Så jeg ble bare liksom en del av disse jentegjengene og fikk med veldig mange jentevenner, og selvfølgelig, det var nok ikke masse genuine vennskap det. Det må være lov å si. Det handler jo egentlig bare om å ha en sosial krets og ha noen rundt seg, ikke sant? Og det var jo på en måte det jeg hadde lyst til, og jeg synes jo det var fint, og jeg synes jo det var gøy å bli dratt med inn i disse gjengene, men jeg innså jo også etter hvert at det kom med sin pris. Det var ikke Johan David jeg på en måte var lenger over tid. Det ble plutselig til han gøye vennen, han homofile vennen, han homsevennen. Det var meg plutselig, og da ble jeg jo også satt i en bås, ikke sant? Akkurat som på samme måte som jeg hadde slitt med det her med adopsjonen min, og den identiteten og den delen av meg, så ble jeg også satt i en bås, enda en bås, når jeg kom ut. Og det var kanskje ikke noe jeg tenkte sånn kjempemye over at kom til å skje, I guess. Men sant, det skjedde. Da var jeg ikke lenger bare han adopterte gutten. Nei, da var jeg han adopterte gutten som også var homofil. Og på en måte så ble jeg liksom en sånn playdoll for disse jentegjengene som jeg var rundt, og jeg følte meg på mange måter egentlig ikke som meg selv. Jeg husker veldig godt, det var liksom en versjon av meg selv som jeg ikke likte. Altså selvfølgelig, jeg utforsket meg selv og prøvde liksom å finne min plass og min legning og utforske mitt skjønn og alle disse tingene. Men mye av det føltes ikke på egen vilje, og mye av det var nok også miljøpåvirkning, som er helt vanlig. Absolutt, du blir jo miljøpåvirket av de du er rundt. Og for min del så var jo jeg bare rundt jenter. Jeg hadde bare jentevenner. Og i tillegg på den tiden som jeg nevnte det tidligere, så jeg lente meg mye mer inn i min feminine side. Altså jeg hadde perioder der jeg gikk med full glam på skolen, liksom full sminke. Da snakker vi helt sånn full glam, mascara, lipstick, altså foundation, det var hele pakken. I tillegg til at jeg hadde noen sånn damebukser og damejakker og litt sånne ting. Og igjen, jeg tror egentlig det var bare sånn, selvfølgelig en helt naturlig del av den utviklingen jeg var i. Jeg prøvde jo sant, å uttrykke mitt kjønn og finne ut av hvordan jeg ville gjøre det, og utforske min legning, finne ut hvordan jeg ville være, liksom hvordan jeg skulle passe inn blant de jeg var rundt. Og nei, det er ikke noe problem å gå med sminke og uttrykke seg på den måten, og uttrykke kjønnet sitt sånn, det er jo kjempekult. Altså, gender er et social construct uansett, og du bestemmer jo også selv hvordan du har lyst til å uttrykke kjønnet ditt, og hvordan du har lyst til å kle deg, hvordan du har lyst til å ekspresse deg selv, ikke sant? Men sant, det er en kontrast fra det
til nå. Sant? Nå har jo jeg kommet på et sted der jeg send med den jeg nå, den balansen jeg har funnet i meg selv nå. Jeg har en både maskulin og feminin side, sånn som vi alle har. Du må huske at vi kommer fra både mann og kvinne, så det ligger i oss både maskuline og feminine sider. Men jeg tror jo sant, det på en måte skremte veldig mange av guttene rundt meg, rett og slett. Og så en gutt kledd i full sminke og noen jenteklær og disse tingene. Så det var jo helt naturlig at gutter trakk seg unna på en måte, og ikke ville være rundt meg. Det er dumt å si at det var naturlig, fordi at det burde jo ikke være det, selvfølgelig. Men det skjedde. De ville jo ikke assosieres med meg. Og så tenkte jeg, et av de mest brukte skjellsordene fremdeles den dag i dag, det er homse, homo, gay. Dette er fremdeles brukt den dag i dag som noen av de mest vanlige slursene blant spesielt sånne guttegjenger og sånne fotballgrupper og machogjenger og whatever. Så det er ikke rart at veldig mange gutter bare trekker seg unna homofile gutter. De vil ikke bli assosiert, og med en gang jeg på en måte ble sett med en gutt, så var det på en måte med en gang sånn, er det noe mer der, eller? Det må jo være noe mer, altså, du kan ikke snakke med Jon David, for han er gay, og da må jo du også være gay, og da må dere være forelsket, og bla bla bla. Det høres jo helt manisk ut. Jeg tror automatisk at bare fordi det er to gutter som er venner, hvor den ene tilfeldigvis er gay, og jeg tror at de da automatisk må være noe mer enn bare venner. Jeg beklager meg, hvis du sitter og tenker sånn som det er automatisk om det, så har du litt jobb å gjøre, altså, fordi at det er ikke sånn det funker. Jeg forelsker meg ikke automatisk i gutter som jeg går rundt, og alle guttene som jeg snakker med. Jeg er jo bare et menneske, og jeg er Jon David, jeg er ikke legningen min. Jeg er hele meg, jeg er Juan. Det er så mange mer sider av meg enn bare den delen av meg. Og selvfølgelig, det er en del av meg, det er en viktig del av meg også, absolutt, men det er ikke hele meg, og det er noe av det verste når folk går ut ifra liksom sånne ting, og har en sånn forhåndstanke om sånn som det der, bare fordi at de vet at du har den legningen som du har. Jeg har jo mistet guttevenner på grunn av det her. Jeg har mistet sånne vennskap som jeg har følt har vært genuine, som jeg har trengt egentlig på grunn av sånne rykter har startet. Jeg husker veldig godt sånn på ungdomsskolen igjen, hvor jeg hadde begynt å få meg en veldig god venn fra håndball, og det var liksom sånn genuint vennskap. Det var den første guttevennen jeg hadde hatt etter jeg kom ut, som bare var med meg og ville bruke tid med meg og være med meg, uten å liksom at det var homofil, at det på en måte spilte noen rolle. Og det føltes liksom så fint, og jeg var jo så glad for det. Jeg var nok sikkert også litt for innpåsliten noen ganger, og litt voldsom, fordi at jeg var så overlykkelig av det faktum at jeg hadde liksom en guttevenn. Men så var det jo også det her at disse ryktene begynte, ikke sant? Det at, oh my god, du bruker så mye tid med David, hvorfor det? Hvorfor henger dere sammen på fritiden, liksom? Hvorfor er dere med hverandre? Sakte, men sikkert så forsvant han vekk, han også fra meg. Det var jo ganske obvious hvorfor. Jeg hørte jo det. Så seriøst, det kan være ødeleggende, sånne ting som det der, å være ganske liksom sårende. Og jeg tror det mange andre homofile gutter kan kjenne seg igjen i det her, men liksom det å få en genuin guttevenn og ha liksom bare en god guttevenn som du kan ha close og føles ut som liksom bare at dere er bestevenner, som brødre liksom. Det tror jeg alle homofile gutter bare trenger veldig sårt. Man trenger liksom en venn av samme kjønn på en måte, for å føle den aksepten, egentlig bare for å føle at du kan være venn med samme kjønn uten at legningen har noe som helst å si. De er bare glad i deg for den du er, hele deg liksom. Men sant, så da var det noe med det å gå rundt og føle på de følelsene og vite at jeg på en måte jeg kunne ikke ekte på det, jeg kunne ikke snakke om det høyt fordi gutter trakk seg vekk, de ble ukomfortable, jeg husker det så godt i garderoben, og det var på barneskole, men også på ungdomsskole spesielt da, jeg gjemte meg liksom, i en sånn krok på garderoben, for jeg synes det var så ukomfortabelt, jeg visste ikke hva de tenkte om meg, og det var jo ikke sånn at de ikke viste det på en måte, så det gjør jo noe med deg, sant? Når du presser vekk de følelsene, og når du sitter der som den eneste skeive gutten, i hvert fall som er åpen om det, så alle andre kan snakke om følelser åpen, snakke om kjærlighet, snakke om det og det, og være confident i en så naturlig del av å være et menneske. Og du må sitte der og bare egentlig tenke deg veldig godt om hva du sier, være veldig forsiktig med hva du deler, for du har allerede sett hva som skjer når du deler for åpent og ærlig med litt for mange. Det tvinger deg selv på mange måter litt tilbake inn i skapet, og i hvert fall følelsene dine, de blir på en måte tvunget vekk. Og når det skjer, så begynner du å ødelegge deg selv sakte, men sikkert, altså. Fordi du får ikke lov til å være hele deg, sant? Du får ikke lov til å være den du er fullt ut. Det er heller spesielt, eller kult, eller så sinnssykt interessant. Når jeg først liksom hadde forelskelse eller et crush eller noe jeg synes var kjekk, da var det igjen akkurat som jeg var en specimen. Det var en alien som hadde kommet og fortalte liksom om en annen planet, og hvordan det var å være på den og bo på den. Det føltes legit sånn. Så det ble jo til at jeg måtte på en måte suppresse vekk mye av følelsene mine, og skjule det, og føle meg bare ekstremt annerledes oppå det faktum at jeg allerede følte meg annerledes fra før av. Og for å legge oppå det igjen, så hadde jo ikke jeg klart å ha denne samtalen direkte med foreldrene mine heller. Jeg kom aldri ut direkte til de. De fikk vite det via et rykte. Jeg husker også at tidligere enn det igjen, så hadde far min, han hadde også funnet ut av det her via noe han hadde funnet på mobilen min. Og jeg husker den måten han tok det opp på, måten han håndterte den situasjonen på, det var bare så ukomfortabelt, og jeg hadde jo allerede et veldig skjørt forhold med han spesielt. Det hjalp jo ikke på at han håndterte det på den måten han gjorde. Og hva gjorde det? Jo, da
Har du et barn som ikke tør å snakke med deg åpent om følelser og de tingene som er vanskelig som han opplever på skolen, rundt forelskelse og følelser, og som er helt vanlig at barn deler med sine foreldre, som er helt vanlig å ha samtaler om. Men jeg trodde ikke det, jeg ville ikke det, fordi at det var skummelt. Jeg syntes det var skummelt å være redd for hvordan det skulle bli tatt hjem, og hvordan det skulle bli håndtert, ikke sant? Og det gikk jo heldigvis fint når de fikk vite det. Det var ikke sånn at jeg har opplevd fordommer hjemme. At demeanoren ble litt forandret i huset, det kan jeg ikke legge skjul på. Det følte jeg absolutt på, og spesielt når jeg begynte å lene meg inn i min feminine side, og jeg uttrykte den mye mer. Det har jo uansett kommet med sin pris, sant? Det er jo det at jeg har bare ikke ville snakke med det og hatt den samtalen, og kunne hatt en ordentlig coming out-samtale med foreldrene mine, som egentlig skal være såpass viktig, og egentlig burde være de første du vil fortelle det til. Men jeg skal ikke gå inn på familiegreier i denne videoen. Det er litt sånn hopp fram og tilbake. Jeg kommer nok til å dele litt her og der i hver episode, men det blir nok en egen episode til akkurat det, fordi at det er en veldig stor del av hvorfor jeg har slitt psykisk, og ting har gått som det har gått. Det har mye med barn å gjøre, og det å ikke føle seg hjemme. Så ja, gutter rundt meg syntes det var ukomfortabelt, og det var bare hele situasjonen. Og en ting jeg setter veldig pris på uansett, det er jo det at jeg i hvert fall hadde en god venninne i løpet av ungdomsskolen. Det gir jeg henne mye creds til. Altså jeg møtte henne faktisk for ikke sånn kjempelenge siden og hadde en litt sånn hvordan går det med deg samtale, og da er det flere år siden vi har sett hverandre da. Det var veldig koselig å møte henne og på en måte få snakket opp igjen og catche litt opp igjen om ting. Og jeg kommer jo alltid til å på en måte ha et spesielt plass i hjertet for henne da. Men så igjen, jeg ville jo videre fra Sotra, videre fra det miljøet og folkene her på den tiden spesielt, og få meg nye kontakter. Sånn ble det jo bare. Det er jo bare sånn livet er, man sklir vekk fra hverandre. Men erfaringene har jo med meg, og det har vært veldig fint, liksom det jeg har lært fra den tiden, ikke sant? Det har jo formet meg utrolig mye mer enn det jeg på en måte har innsett før nå. Men så kommer vi til videregående, og det var jo der på en måte at ting forandret seg litt grann i historien min, fordi jeg som sagt hadde jo gått rundt og trodd at jeg ikke kom noen gang til å måte finne kjærligheten, og oppleve det å være sammen med noen som ville være sammen med meg, og dele på en måte, og dele den følelsen av kjærlighet. Men hvis vi hopper litt fram inn i videregående tiden da, til andre klasse, så sommeren til andre klasse, så husker jeg veldig godt at da fikk jeg hjelp av en venninne av meg på den tiden til å gå litt sånn offisielt på dating-apper. Og det var jo da jeg støtte opp på en gutt som var liksom den første gutten på den tiden som vi hadde en sånn veldig gøy samtale på den dating-appen, husker jeg. Det var liksom bare sånn, det føltes så genuint, og det var jo en av grunnene til at jeg ble litt sånn faktisk genuint interessert i å bli kjent med han her. Og det ene ledet til det andre, og vi møttes, og vi gikk på date, og en date ble til 2 date, til 3, og så plutselig så introduserte jeg han til venner, ikke sant? Og så var vi sammen. Og det var veldig spesielt, og ikke sant? Jeg var 17, han var 16 når vi ble sammen, så vi var jo veldig, veldig ung. Og det var veldig gøy, sant? For da fikk jeg endelig føle på genuin kjærlighet, og det var jo noe jeg hadde higet etter lenge. Sant? Det å finne noen som faktisk ville være sammen med meg, og faktisk kunne være sammen med meg, og kunne utvikle følelser for meg. Så da ble vi jo sammen, og jeg skal ikke gå for mye inn på forholdet vårt heller, men det er jo viktig å nevne, for jeg har jo lyst å snakke om den delen også, at jeg faktisk fikk lov å oppleve på en måte den siden av det også. Og det er jo noe av det jeg sitter igjen med i ettertid, ikke sant? Altså en takknemlighetsfølelse for det faktum at jeg faktisk fikk lov som ung homofil gutt i Norge, et land der det er enda mindre folk, enda mindre utvalg kan man si, å oppleve ung kjærlighet i 4 år. Vi var sammen i 4 år, så det er jo en stund. Og selv om selvfølgelig det ikke var genuint alle de 4 årene, og vi var jo definitivt ikke meant to be på noen som helst måte. Men poenget mitt med å dele det her uansett, det er bare det at jeg har hatt den erfaringen, og jeg sitter igjen med den takknemligheten. På grunn av det så vet du jo også hva jeg har lyst til å ha i mitt neste forhold, og jeg tar meg selv mye mer seriøst, og jeg vet min worth, og hva jeg trenger i et forhold som jeg ikke fikk fra det forholdet, sant? Og så tror jeg uansett at vi begge kan se på det som en gullerfaring å ha med oss. En ting som jeg er veldig stolt over akkurat det forholdet for oss, i hvert fall i starten, det var jo at vi var veldig åpent forelsket, ikke sant? Altså vi leide hender i offentligheten, og jeg sitter her og sier det sånn, og vi leide hender i offentligheten som om det er liksom er så sykt spesielt. Det er jo teit å si det som om det er så sykt spesielt, for det er jo ikke så sykt spesielt, altså alle forhold, altså alle kjærester gjør jo det, ikke sant? Men sant, på grunn av hvordan samfunnet har programmert oss å tenke, og hvordan liksom det er bygd opp, så er det jo det, oi, så sykt spesielt å se 2 gutter holder hender, leie hender, og 2 jenter, whatever, da må man kaste et ekstra blikk, eller se ekstra på. Og det var jo på en måte den opplevelsen vi også hadde, sant? Vi leide hender, og brydde oss jo egentlig ikke om hva folk rundt oss tenkte, eller hva slags blikk vi fikk, men vi fikk det.
Absolutt, og når det kom til fordommer og sånn, så var det jo på en måte egentlig da jeg husker at jeg møtte mest fordommer. Det var liksom fra eldre damer som så veldig stygt på oss og ga et litt sånn blikk. Og jeg husker en gang vi satt på bussen og hadde leid hender, bare sånn satt og holdt hender på bussen. Og når vi skulle gå av bussen, så hadde det sittet en sånn gammel mann bak og bare satt og sett på oss og gitt et kjempestygt blikk. Så akkurat når vi skulle gå av, så ropte han liksom til oss bare sånn: «Dere kan ikke sitte sånn på bussen!» Jeg bare sånn: «Bro, doctor, he's awake.» Liksom, hva i alle dager? Det var helt vilt. Så liksom, det har vært litt sånne ting, men allikevel, vi sto i det og var stolt forelsket, et stolt ungt homofilt par, og der gir jeg oss mye creds, fordi at sånn åpenhet, det er det som skaper forandring, det er det som skaper trygghet for andre, og jeg vet at vi fikk lov til å være med på det, og bidro faktisk til det. Det gir meg en god følelse, sant? Det er noe jeg er stolt over. Så hele denne timeline med min opplevelse som åpen homofil har jo vært veldig sånn frem og tilbake. Jeg har fått sett på en måte begge jeg har fått vært på begge ender av på en måte, hvordan det føles å være det, og hvordan den åpenheten og hva den gjør egentlig. Sånn som jeg nevnte, jeg er jo veldig stolt over det faktum at jeg på en måte kom ut tidlig og torde å akseptere det faktum at det var meg tidlig nok til å være åpen om det sånn. Men selv om jeg var åpen om det og ærlig om det, så var det jo fremdeles den selvsikkerheten rundt det som jeg sleit med. Og fullt akseptere inni meg at det er meg, det har på en måte vært noe av det vanskeligste, og det er noe jeg hele tiden sant, må jobbe med. I dag så er jeg jo veldig confident i legningen min og i seksualiteten min, og det kommer jo av at jeg er confident i hele meg, at jeg har funnet meg selv igjen. Men sant, sånn har det jo ikke alltid vært, og på mange måter med det samme faktum som med det at jeg har adoptert, så har jeg slitt med å like det faktumet at jeg er homofil. Jeg har hatt flere ganger hvor jeg bare har suttet hjemme og bare sånn seriøst spurt meg selv, hvorfor er dette meg? Altså, hvorfor må jeg være homofil? Hvorfor har jeg våknet som homofil? Hva har jeg gjort for å fortjene dette på en måte? Og det er her jeg synes det er litt gøy å dra inn spiritualitet. Fordi hva er spiritualitet? Hva er liksom en spirituell journey sånn sett? Jo, det er jo enkelt og greit, så er det en path to remembrance. Altså det er veien til å huske hvem du er, huske hele deg, og å være skeiv, det er en del av deg, det er en del av sjelen min, det er sjelen min, sant? Og sjelen min, der valgte jo denne kroppen her, denne opplevelsen her på jorden, sant? Og en av mine soul missions, sant, på jorden, det er jo å finne tilbake til hele meg, og elske hele meg, sant? Akseptere hele meg, og det gjelder også den siden av meg. Det at jeg er skeiv, det at jeg er homofil, det er en viktig del av meg å akseptere og elske, ikke sant? For det handler jo bare om kjærlighet, til syvende og sist. Det er liksom ikke sånn kjempemye dypere enn det. Det handler bare om kjærlighet, og tilfeldigvis så forelsker jeg meg i samme kjønn. Ok, so what? Naturen, den tukler ikke med det som fungerer. Og hva er det som alltid har fungert i naturen? Hva er det som alltid har reddet arter over flere århundre, mennesker også? Jo, det er connection. Connection leder til kjærlighet. Kjærlighet, det er noe av det sterkeste som finnes. Og connection og kjærlighet, det kjenner ikke kjønn. Og naturen, den vet veldig godt at connection og kjærlighet, det er grunnleggende for overlevelse. Og det er derfor du også finner homofili i over 1000 dyrearter. Det er helt vanlig. Det er bare hos mennesker det er programmert inn at man skal tro at dette er feil, når naturen vår er fylt av det. Sant? Og det er der man kommer til for eksempel sånn som systemene fungerer i forskjellige land. Hvordan lovverk, religion, og disse tingene på en måte har begrenset oss mennesker og frakoblet oss mer og mer vekk fra our true self. Så når det er land som har liksom lovverk der det er ulovlig å være åpen homofil, og ulovlig med likekjønnet ekteskap, og fôrer det inn til deg, du får vite det fra barneskolealder av når du går i kirken, og dette er liksom sånn, det er mann og kvinne, mann og kvinne. Og jeg husker så godt når jeg konfirmerte meg. Konfirmantlæreren min, han var også sånn helt tidlig, ja, men det er mann og kvinne det alltid har vært. Altså, hvis du står der som konfirmantlærer blant så mange unge barn, som har så mange forvirrede følelser, og lurer så mye om seg selv og prøver å finne ut av seg selv, sitter og spyr ut sånne ting som det der, da bør du skamme deg. Og det er bare på sin plass at kirken nå har bestemt seg for å si unnskyld til skeive. Det var jo noe som dykket opp nå, så jeg nylig på nyhetene, at kirken nå endelig går ut og sier unnskyld til skeive for den skaden de har påført skeive da i århundre, legit. Og som fremdeles en dag i dag har en skadende effekt i flere land overalt i verden. Så jo da, kjempefint at de sier unnskyld, og jeg står opp for det. Det er jo på en måte ikke noe annet du kan be om. Men effekten av det de har gjort, den er allerede der ute. Den har splittet mennesker fra hverandre, den har splittet mennesker fra seg selv, fra sjelen sin, og disconnectet oss mer og mer fra det vi egentlig er. Sant? Vi er av naturen, vi er av moder jord. Og jeg synes jo egentlig skjevhet er en veldig vakker ting. Jeg føler det er en veldig sånn kul og vakker opplevelse å se på en måte at ja, jeg er jo bare en del av naturen som alle andre. Sånn, hva kirken lærer deg, eller hva skolen lærer deg, eller hva
hva regjeringen i landet ditt, hva slags lover de bestemmer, eller whatever the fuck, liksom. Det er ikke viktig. Ikke gi det oppmerksomhet, jeg kan ikke gi det energi. Jeg vet hvem jeg er. Jeg er en del av den naturlige balansen. Igjen, naturen tukler ikke med det som funker. Kjærlighet, connection, det funker uansett. No matter gender. Det har ingenting å si. Og det er en del av your path to remembrance. Husk bare det, hvem du er. Husk at du er en del av naturen. Du er en vakker del av the divine, og du er en helt vanlig brikke i jordens naturlige gang. En del av helheten. Vi alle er det. Så på et spirituelt nivå så er det igjen en del av din reise til å huske hvem du er. Og det er jo først når jeg nå har kommet til den full aksepten av hvem jeg er, fullt og helt, og jobber med det hele tiden. Det er jo da jeg ser resultatet av det, ikke sant? Altså, jeg føler meg frisk, jeg føler meg bra. Jeg har aldri smilt mer til meg selv i speilet og sagt fine ting til meg selv, fordi at jeg fullt aksepterer hele meg, og driter i hva noen som helst andre sier. Det er nøkkel til fullstendig authenticity og lykke og happiness. Og dette er også grunnen til at du ser den andre siden av det, hvor folk med størst fordommer, og de som er mest homofobiske og spyr ut de styggeste tingene, og seriøst bruker energi på å kjempe imot andres rettigheter. Det er ofte de som skjuler noe sånn selv, og skjuler det inni seg selv, og ikke klarer å leve det ut, og er redd for å være seg selv. Og når de da ser andre mennesker, eller et annet menneske som klarer å være seg selv, og være glad i den delen av seg, og leve det ut, så takler ikke de det. De klarer ikke å skjønne hvordan en person klarer det der, tør å være så autentisk seg selv, og leve det livet. De bare misliker seg selv så mye, og kjemper en så stor indre kamp av misunnelse. Sant? Det er jo egentlig bare sjelen deres som higer etter å kunne leve så autentisk som den personen de ser på gjør. Så tenk på liksom de menneskene som bruker energi på en måte å stå og protestere i pride-parader, eller whatever. Liksom. Det er så sykt fascinerende å se på, for det er aldri mange av de. Det er liksom en så håndfull mennesker. De bruker mer energi på gøye folk enn gøye folk bruker på gøye folk. Og de går ut bare for å hate, bare for å spre drit. Og når du først gjør det, når du først dedikerer deg selv til det, da er det alltid en underliggende grunn til det. Da er det noe jobb som de må gjøre med seg selv, sant? Men de er jo på sin egen reise, ikke sant? Du kan ikke heller tvinge de til å snu synspunktet sitt. Det må de nesten innse selv. Det er jo bare deres tap. Det er jo bare synd for de, og leit for de, og deres tap, at de ikke får lov til å leve ut sitt liv, eller at de ikke tør å leve det ut, og begrenser seg selv såpass mye, eller bruker tiden og energien sin på å hate på andre som lever som seg selv, og elsker seg selv fullt og helt. Og igjen, jeg har jo heldigvis ikke møtt mye fordommer i løpet av liksom min coming out story, og hele den tiden jeg har vært åpen homofil. Det har vært veldig sånn smålige ting, og på mange måter ser jeg også på min liksom historie med det her med coming out og være åpen homofil som veldig heldig sånn generelt. Jeg kunne ha hatt det mye verre, og igjen, jeg tror, hadde jeg for eksempel vokst opp i Colombia i stedet for å vært like åpen og ærlig, så hadde det nok ikke gått like trygt og like bra. Her har jeg i hvert fall hatt liksom både rettigheter og egentlig god støtte fra de aller fleste, og funnet masse fine venner i det å være skeiv. Og i tillegg så er jeg veldig stolt over den delen av meg nå, sant? Og de tingene som jeg har vært med på grunn av dette. For eksempel at hvert år er jeg aktivt med i Pride, fordi jeg synes Pride er veldig viktig. Det er ikke bare en feiring, det er en kamp, det er en markering, og det er en stemme for de stemmeløse. En stemme for de som ikke kan snakke høyt om dette, og bor for eksempel i land der de ikke kan få lov å leve som seg selv, og land der de må skjule hvem de er, og skjule sin identitet, og skjule den autentiske versjonen av seg selv. Jeg kommer alltid til å synes det er viktig å være med og markere Pride, fordi jeg vet at det finnes mennesker der ute, sjeler der ute, som ikke får lov til å oppleve hvordan det er å kunne leve som hele seg, og elske hele seg, og vite at det er ok, og vite at hele seg er bare en naturlig vakker ting. Og det er jo også derfor jeg for eksempel lager denne videoen. Jeg vet at å bruke stemmen sin og snakke om dette, åpenhet rundt det, det er den eneste nøkkel til forandring. Det er sånn man sakte men sikkert kan forandre samfunnet og gjøre det tryggere for alle. Og man kan aldri snakke nok om dette. Altså man ser jo bare i dag, verden er dessverre på et veldig rart sted, hvor rettigheter blir dratt vekk fra folk, og vi mister mer og mer oss selv, og mister mer og mer hvem vi er, på grunn av systemene som er implementert, og på grunn av kontroll som de ønsker over oss. Så jeg vet hvor viktig det er å lage en sånn videosette, hvor viktig det er å bruke stemmen sin, og snakke om det, og dele erfaringer fra det. Og der er jeg veldig stolt over meg selv, at den åpenheten som jeg har, kan komme andre til gode og skape en forandring og et tryggere samfunn. Så med det så tror jeg vi har kommet til slutten av denne episoden. Tusen takk for at du har sett på. Jeg håper virkelig du har likt denne episoden, og du har fått et nytt perspektiv på hvordan det er å være åpen homofil, og hvordan skeivhet er egentlig, og
hvordan man kan se på det på et spirituelt perspektiv også, ikke sant? For det henger jo på mange måter sammen med den spirituelle reisen, sant? Når du elsker deg selv og elsker hele deg, så får du tilbake fra universet og får et godt liv og føler deg happy og lykkelig. Når du suppresser det vekk og hater den versjonen av deg selv og kjemper imot den konstant, ja, da får du det tilbake. En ekkel versjon av deg selv, en vond versjon av deg selv, en skadet versjon av deg selv, som bare spyr ut og tiltrekker seg negativ energi. Så hvis man skal bryte med det og forandre den tankesettet og den normen i samfunnet, så handler det om å fylle livet med kjærlighet, spre kjærlighet rundt seg, leve som seg selv, hele den autentiske versjonen av seg selv, og på den måten også løfte frekvensen på jorden. Det er den veien spiritualitet leder deg. Og det er den veien for eksempel jeg selv vet jeg er på og vil være på, ikke sant? Så jeg håper du har likt denne videoen. Gjerne leave en like, subscribe, kommenter. Igjen vil jeg bare minne på at nå ligger det Juan Within på Spotify, så det er bare til å høre der også hvis du har lyst til å høre episoden på nytt, for eksempel direkte på øret, eller du plukker opp fra et eller annet punkt. Linken den er i beskrivelsen. I tillegg så er det bare til å følge med på YouTube-kanalen min, for plutselig så popper det opp en ny video, og jeg deler også på sosiale medier når det kommer ut noe nytt. Så gjerne følg meg på Instagram og få oppdateringer og litt sånn hvis du er nysgjerrig på det. Så med det sagt så tenker jeg at vi avslutter her. Igjen, tusen takk for at du så på. Jeg setter så uendelig pris på responsen og alle som setter av tid til å høre på meg jeppe. Jeg håper virkelig at dere får noe ut av det og synes det er gøy. Og until we meet again, husk du er så verdig, du er så elsket, og I love you. Ha det bra.